Vi er forbrukere. Vi tenker med tarmtottene. Mens hjernen er blitt et plaget fordøyelsesorgan. Skrotinger langs veiene er de monumenter vi reiser av våre matleie liv. Vår nattesøvn. Vår sinnsro. Takknemlige hender av nøysomhet rundt enkle, nødtørftige ting. Kroppens vennskap med vinden og graset og skyene over fjellet. Alt dette bytter vi bort mot en fiolett fred kjøpt på pilleglass fra Roche. Valium 10 milligram, Librium 20, Panoxin, Deprexa, Taraxica, hør! Valium 10 milligram, Librium 20, Panoxin, Deprexa, Taraxica. Hør disse spisse konsonanter. Det rasler tørt i tomhetens store bærepose av plast. Det er feigheten som holder liv i de fleste av oss.